Hallo! Hola! Nå skal vi inn i The K-ing Crypt, eller skal vi lete etter Kassra den i stand? Finn Kassra den her nå. Få litt sånn progress i questinga. Ja, det er ganske mye annet du kan gjøre. Sånn ja. Sidequest, dungeons og sånn. Det er egentlig sykt når det er sånn i spillet at du på en måte kan fære å explore så mye du vil. Sjekke dragene min da, Jørn! De er lilla! De er shit of arcane. Det er sånn... hva heter det? Minotaura? Ja. Tøft. Det er så tøft med sånn... Det er lenge siden jeg har spilt sånn skikkelig adventure fantasy-spill. Ja, det er ganske artig, det er ikke? Ja, ja det er dobbelt laser-destroller-greier, altså. Det er bare for klikk. Det er god inn, det er ikke. Ja, Legolas og Monkholm på en jente, da. Frosk som følger etter oss, da. Jan Legolas. Ja, Jan Legolas. Å, oh, her var det noe lille oppi. Å, det er pil. Forlorn Farm. What could have killed this beast? Ja, hvem kunne ha gjort noe sånt? Hvem kunne ha? Nå små oppi og se hva lilla greia etterpå gjør. Ja. Kanskje det er noe kult? Ja, ass. Jeg tror det kommer en boss her nå. Gjør det? Her er han. Among the fields of... Åh! Henkel! Det er svei frosken. Du, faen, jeg tar grite mye damage her, jeg. Neida. Og så når du kan freeze, så kan jeg bare hoppe på den. Ha-tja! Nei, nå må vi finne en lille han. Jeg fikk et nytt våpen. Men det var ikke noe spesielt. Tror ikke jeg. Jeg har ikke mye peiling på... Oi, tett da! Sånn. Hjelp! Det var strånk og stersk og sånn. Det var lilla. Ja, det... Det er aldri skitt her. Har du? Nei. Hjelp! Dødde! Åh, jeg har trappet. Hva gjør vi da? Jeg kan rest her, så. Men ja. du må slåss! Ja, ja, jeg har ikke noen problem. Åh, nei, jeg vet det. Jeg kommer bort der nå. Ja, men hei, ny level! Faen, jeg har løpt å faen, altså. Ja, men... Det er så genialt at jeg har vært sånn jævlig OP. Nei! Altså, du er sånn vanlig. Åh, jeg fikk en ny skill. Sixth Oi. Sense. Jeg var teleportert, jeg. Jo, fikk level, ja. Naisu desu. Odeg the keywarden of regret. Jeg lærte meg Blizzard, Bjørn. Åh, var det den... Du gledde deg så greit, da? Nei. Nei, ok, ok. Det var Black Hole, da. Det er lenge til. Ah, ok. Men, faen hvor jeg... Men her må nå droppe nå inn i helvete gå inn, da. Ja, jeg er bare sånn 250.000 helt, da. Ja. Det kunne jo veldig vært, da. Ja. Åh, Badwing! Pass det! Åh, helvete. Nei, det var ikke så mye god wing. Så fikk du sikkert 19 legendaries, da. Nei, asj. Var det noe gritt her, ja? Støkke, teppa. Hei, jeg fikk en ring. Kult. Men Kassra den, da. Kassra den, ja. Ja, vi må finne frem til grotta. Bam, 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 dan, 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 dan. Den heter Lost Mine, dit skal vi ikke. Nei. Jeg er jo på vildspor nå, kanskje. Nei, bare for å spreng meg. Jeg går nedover og ser det. Det er litt sånn at du liksom kan drepe creeps sånn på tura til dit du skal. Det minner meg om sånne gamle Zelda-spill. Ja. Jeg får så vidt de nye også, men sånn. Du må komme hjelp. Ah, ok. Du fant rett vei? Nei. Nei, ok. Jeg har vært level 28. Ah, jo, jeg fant det. Ja, ah, nei. Oi, satan! Brødskivsan. Brødskivsan. Brødskivku. Senpai! Taske til brødskivku. Jeg har jo ikke noe anime siste, Sten. Nei, jeg har faktisk ikke. Eller, litt grann da, jeg sitter... Har du? Åh, faen, jeg tar Seven Deadly Sins. Det er ganske artig. Det har ikke jeg hørt om. Det er på noe nett, faktisk. Det er ganske artig. Hva går det ut på? Nei, det er noen sånn... typisk anime. Sånn sju sterke folk, da, og så... Ja, ja. Himmel og helvet. Og så er de... high school teenage. High school musical. Nei, det er middelalderen... Åja, yes. ...greier. Jaha. Det er litt sånn snedda med anime at det er liksom himmel og helvete og kun dem som kan gjøre det. Også er de skolekids, liksom. Ja.
Jeg fikk en gem. Putt den I rare pants min da, vet du. Magda! Hei Magda! Hvordan er jeg med deg? Det en sånn spirit, va? Nei, witch, ja. Let the games begin. Oi. Når jeg drev og så på tenget. Ja, ja. Ikke noe problem, det vet du. Ordna du, vet du. Ordna jeg, vet du. But you will never possess the next piece. It is fallen where Tok opp sveide. The ancients may tread. Prøv konkursen da. Konkursa. Konkursa. Kjestjørn. Åh, helvete, jeg har fått masse nytt. Mantra of healing, det hørte jeg skoing ut. Det kan jo være greit å ha, ja, for meg som ferd og daue hele tiden. Her kjestar. Kjestaren? Ja, det mange. Men to, hvertfall. Og bloody chest. Så... Kom og hen og så færre oss ut. Eller forresten, nå skal vi trykke på recall. Page down til page, det da. Page down. Så mantra of healing, active og... Ok, så en active og en passiv. Så hvis jeg roper heal, så trykker jeg på R. Ja. Sound like those dark cultists you told me about. Very good, Leah. Shut up in your mouth. Stranger, does any of this jar your memory? I have no memory of this coven, but I sense a far darker shadow guiding its hand. Oh, jeg fikk pinni. Pinni? Pinni. Magda taunted me. Magda. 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 Protection of ground. Det salverger litt sånn her, Jørn. Åh, det en sånn damage reduction. 55% for all allies. Ja. Prøv den da. Skal ikke salverge mens oss... Jo, jeg skal bare se gjennom. Helt. And that their ghosts still war with one. Nei, jeg må dash. Faen, det så going. Hva det her da? Nei, jeg må healing. Jan! Ja, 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 ok, ok. Salvage! Nei, men da er ikke så... Ok. Da stoler jeg på deg. Nå skal vi på Fields of Misery, ja. Og så skal vi... Ja. Among the fields of misery. Misery. Åh, er virvelvinnet av oss, Stian? Ja, men nå har ikke jeg virvelvinnet. Ja, men ordnet jeg, vet du. Jeg likte Hydran min, den var litt cool, Jørn. Den var dritkul. Så var den lilla seg. Ja, du vet hva man sier om lilla ting. Ja, det liker en Jørn. Ja, det akkurat det man sier. Men, Det... Jørn. Ja. Kom nå. Jeg vet ikke hvorfor, men det så sinnssykt satisfying å bare drepe ting. Og det har hørt det. Da har de gjort noe rett i spillet, for å si det sånn. Ja. Så, kom nå, Stian. Ja. Var det litt artig å gjøre, Lel? Nei, jeg skal sjekke skillsa min, men jeg feiter igjen når jeg er i combat, sjø! Ja, ok, ok, jeg skjønner. Hei, Scandrel. Meteor. Torden Meteor. Ja! Det har hørt en god unge ut. Jæven! Men da har ikke Hydran da. Jeg vil ha Hydran. Nei, men gi Hydran en liten pause nå. Du må prøve nye ting her i livet, så han kan ikke bare... Ja, greit! Losing my patience. Ja, nå tar du meg en brigand nå. Faen, det så... Jeg gjorde det da. Ja, sorry. Vass i Legendary, så har jeg tid at du spiller, du er så støgg. Men jeg tror jeg skal... Ja, og skjønte oss å gjøre ferdig her nå, så skal vi ta en liten pause. Ja, ja. Ok. Nei, så må vi gjøre ferdig her nå. Ja. Ok, jeg må jo si, jeg elsker å spille, jeg synes det dritartig. Du prater... Hvorfor har ikke jeg spilt det her før? Du Shhh... Ja, det skjønner jeg ikke heller. Healing! Nei, må ha mer spirit. Spirit carries on, Stian Kroner. Enter, enter. Buzz. Boom, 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 boom. Åh,
Jeg digger klubba mi. Eller hva det heter? Mace. Vet du hva en mace er, Jørn? Det er en slags klubbe, ja, eller en slagg, eller... Mm, vi må se hva vi går med, da. Yay, jeg fikk blazes. Ja, men ja, neste gang. Episode så blir det... Da skal vi fortsette, vet du. Da skal vi snakke med skundrull. Ok. Ha det. Ha det.